Mitt navn Bjørn Inge Johansen, og jeg stiller til valg for Alliansen. Vi er veldig heldig stilt i Norge, fordi vi har masse vannfall, vi har masse sol om sommeren, og når det ikke er sol, så har vi passe mengde med vind. Gjør det det rett å plassere sånne svære ørnedrepere oppå alle våre fjell? Nei, det gjør det ikke. Dere vindmølleparkene er ikke her for meg og deg. Dere vindmølleparkene, de er her for internasjonale, globaliserte bedrifter som ønsker å tjene peng på meg og deg. Som politiker i Alliansen så er det min jobb å sørge for at befolkningen har det best mulig. Ikke internasjonale selskap som har gunstige aksjetilbud til politikere. Det må vi ha en slutt på. Det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å gi folk en mulighet til å få kortreiste solcellepanel på egne boliger. Vi er nødt til å legge forholdene til rette med å fjerne avgifter og skatter på egne sol- og mikrovindkraftanlegg som du kan ha på plena di. En vindmølle som ikke er større enn det her, en halvannen meter brei og en halvannen meter høy, den kan du ha på plena di og hjelpe deg de dagene det er vinter og det er vind her i landet. Ellers i året så produserer du masse energi på taket ditt. Hvis du bare får kortreiste solcellepanel montert til en billig penge oppå taket ditt. Det er galskap sånn som strømpolitikken er i Norge i dag. Strømpolitikken i Norge i dag gagner ikke deg, gagner ikke meg. Den gagner kun aksjespekulanter og utenlandske investorer. Det må vi sette en stopper for. Vi må gjøre folket konkurransedyktig. Og hvis du da får solcellepanel som er laget i Norge, produsert i Norge, du får folk fra videregående skole som kan serve anlegget ditt, da slipper vi at knekten fra bygda reiser inn til byen for å få seg jobb i et elektrofirma som jobber for utenlandske krefter. Da må vi oppdatere utdanningen på skole sånn at han kan komme hjem og serve solcellepanel, batteripakker som du har i hjemmet ditt. Og det her må gjøres ved at vi tar vårt eget grunnstoff som vi har og produserer våre egne solcellepanel. Vi kan ikke drive og skipe grunnstoff til Kina og kjøpe igjen solcellepanel svindyrt derifra. Det er å gå baklengs inn i elektrofuglekassa. Det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å legge forholdene sånn til rette at du har råd og at det lønner seg for deg å legge solcellepanel på taket ditt. Og kjøp mikrovindmøllesystem som du kan sette på plena di hvis du bor ute i glisskrent strøk i hvert fall. På den måten så kan vi konkurrere imot Statnett sine avgifter. Hvis avgiftene da blir for høy, så sier vi til dem at nei, men da beholder jeg strømmen min selv. Da får vi ekte konkurranse. Det vil skjerpe Statnett. Det vil skjerpe Statnett til å jobbe billigere, jobbe mer effektivt og gjøre jobben sin på en tilfredsstillende måte, sånn at strømmen kommer billig frem til folk. Hvis ikke så ordner folk på blokka si, på huset sitt, ordner de solcellepanel selv. Og det er lureri fra de rødgrønne når de sier ja, vi tenker grønt, derfor skal alle gå over til elbil. Elbil er ikke grønn. Elbil er slaveri. Vi har trollbundne afrikanske barn for å hente ut det vi trenger. For å ha plenty batteri i elbiler som varer 3-7 år. Dette er bare tøys og propaganda. Og vi i Alliansen, vi ønsker å sette folket energifri. Vi ønsker at folket skal ha råd til å kjøpe solcellepanel til sin egne tak. Kortreiste solcellepanel, produsert i landet som skaper arbeidsplasser, sånn at vi holder pengene hjem i stedet for å sende dem til Kina. Vi sier nei til bilavgiftene. Vi sier nei til de her enorme bensinavgiftene, fordi det har ingen CO2-funksjon. Det eneste funksjonen det har er at det gir maktsyke mennesker på rødgrønn side en mulighet til å kontrollere hvor du kjører hen og hvor du færer hen. Det er det som er det eneste jeg kan se som er gevinsten i elbil. Elbil har ingenting med miljø å gjøre. Det koster miljøet like mye å lage en elbil som om man skulle ha gått på diesel. Og teknologien har kommet så langt at vi har da ikke dieselbiler som bruker på tonnevis av diesel lenger. Og folk får ikke kjøre unyttig rundt omkring. Ser du deg rundt i de norske skoger? Ser du noen spor av at det har tatt skade
av den befraktningen som vi har. Nei, du gjør ikke det, fordi det ikke noe. Derfor ser du ikke, vi 5 millioner mennesker, og vi har massevis å ta av. Og det finnes andre måter å samle CO2 på, enn å holde på å kaste bort skattebetalere sine penger i sånne globalistiske aksjebedrifter som det de holder på med nå. Det vi nødt til å gjøre, vi må sette folket energifri. Folket må få skatte- og avgiftsfrie solcellepanel på sine hus. Da bygger vi en ny fremtid i trygge tradisjoner. Stem Alliansen, stem Bjørn Inge Johansen.